Trond Olsen. Inn I boks mot Fardal Opseth. Og der toppskåreren I Obos. Opseth her som skårer målet sitt 20. Mål på sesongen der. Og, ja, han har vært fantastisk hele året. Kommer glimt igjen, Fardal Opseth, gjennom til Ulrik Saltnes. Han forsøker også å få en lang tå fram. Og så får Christian Fardal Opseth en fot på returen.